La oss se hva de spiller i første runde. Ja. Akkurat som jeg forventet, så starter Kjeks med Mage Exit. Og Kolbein har sitt... ser som Ramp Druid, men enormt bra åpning her. Jeg spiller jo selv dette mye i Constructed, og har relativt god suksess mot Mage. Mm. Interessant er at Kjeks valgte opp å beholde den opening handen, som er relativt tregt. Spesielt mot en type Ramp Druid, så... ville jeg ikke satset på å leke med. Men det ser ut som Kjeks Antares kunne få en god curve her. Jeg tror at Kolbein velger å fjerne denne med Wrath og bare beholde Shade of Naxxramas Concealed, så den kan fjerne større trusler senere. Ingen grunn til å spille ut Shaden enda, den kan jo bli ganske god senere dersom man spiller combo og skulle få en åpning, eller eventuelt hvis man trenger å fjerne noe stort. Ja. Mage har jo Flame Cannon som kan targete ting som er stealtha, men det er det jo nesten ingen som spiller, og utover det så skal det bli vanskelig for han å bli kvitt noe ting som er stealtha hittil. Man spiller bare Tinkertown Technician, og det er jo aldri helt gøy hvis du er Mech Mage, fordi at man vil jo veldig gjerne ha Battleground selvfølgelig. Ja. Kolbein her velger å ikke attacke denne Tinkertownen. Han kunne tenkt på å gjøre det ettersom om Mech Mage stort sett har ganske mange 4-mana-drops, og dersom du tvinger han til å bruke Fireblast på denne Shaden, så vil han få relativt lite tempo. Men ettersom han ikke har noen særlig follow-up-plays i hånda si, så ønsker han å bevare de minions, få minionsene han har så godt som mulig antageligvis. Det som er poenget er at han kan også gjøre det nøyaktig det samme neste runde, på samme måte, og da vil han kunne også holder Shaden sin i livet, i tillegg til at han sannsynligvis tvinger frem en reaksjon. Ja. Her kan kanskje han bruke Keeper of the Groove, Innervate. Innervate your power, ja. Ja. Det kan virke som det. For å bevare Shaden. Og det spørs om han velger å takke her etter vi tror at han bare lar den være concealed. Han har ingen hast til å drepe Kjeks egentlig, spesielt siden han ikke har en eneste del av Force Mage Savage som kommer på meg. Jeg er bekymret for Kolbein her for øyeblikket. Jeg tror han er avhengig av stjelven og noe med Mind Control Tech. Det kan jeg ikke på Dr. Boom-turnen fra Kjeks. Det virker som om det var et godt valg her av Kjeks å beholde ganske høy curve i starten. Det virker som om Kolbein går tom for ressurser veldig kjapt her. Ja, rett og slett. Det er et problem Druid ofte har, at de sliter litt med cardboard. Særlig hvis de pumper mye innervates ut for ting og sånt, så blir det jo fort å bruke to kort for å svømme ned en ting. Og det blir nok til å være veldig korteffektiv hvis han skal klare å matche Kjeks standard her. Det er nok dette han velger å la Shaden være unstealth i stedet for å gå for damage, fordi han vet han trenger å pumpe den inn i og ta ut så mange kort som mulig, og ikke å gå face damage. For han sitter jo kun med to kort her mot motstanderens 6. Og selv om det er to ganske sterke minions han har utgått rettet, så kommer han til å trenge å være veldig effektiv for å få det til å gjøre det. Og som du sa, han kommer nok til å trenge å stjele noe med Mind Control Tech. Der får han Savage Roar, som jo er en piece av komboen. Og han kjører antageligvis to versjoner av den, så det er ikke helt usannsynlig at han kommer til å trekke del nummer to senere. Og med Shade of Naxxramas på bordet, så kan dette fortsette opp en farlig situasjon. Ja, Shades er jo, han har jo allerede 12 damage utover rettet. Ja. Så kan, hvis han hadde hatt tilgang på Savage Roar, Force of Nature og en Innervate for eksempel, hadde han jo allerede hatt Lethal. Så det han trenger nå er bare å holde ut til han får tak i de bitene av komboen han trekker, ta ut eventuelle taunts og ting som blokker, og så bare gå for det. Ja. Spennende å se om han klarer å treffe to, det gjør han, får to på Shaden, og det er veldig dårlige nyheter for Kolbein her. Bra av Kjeks her å faktisk attacke med Piloted Shredder først, sånn at han øker sjansen for å drepe den concealeda Shade of Naxxramas. Ofte så vil man jo la være å angripe minions, fordi du vil ha flere targets for Blast Mage'en å treffe, sånn at den har høyere sjanse for å treffe minions, men i det tilfellet her så er det jo en spacewick den vil ha det på. Og ber pent om å få to hits på den ene Shaden, det får han. Ja. Har også mulighet til å få tatt ut Boom her hvis han skal være keen på det. Det er mulig han går for en Frostbolt. Det er det han ønsker seg, ja. Vi får se om han spiller en minion til her, eller om han bare attacker Kasper. Han er ganske klar over at... Mind Control Tech har vært veldig populært veldig lenge. Ja. Men han går for en til, altså. Han går for Greedplayet. Det beste for han nå vil jo faktisk være om Greedbottene tar ut en minion for han. Ja. Og det er faktisk relativt sannsynlig at han gjør det dersom det er gøy. Kan virke sånn. Ja, det er utrolig heldig på Kjeks der at han treffer der. Det er risikabelt spilt, men det ender jo opp å lønne seg. Jeg mener...
Black Knight her er et dårlig draw for Coldbane. Mechmage kjører ikke mange taunts utenom Annoyatron som allerede har spilt. Ja, han har spilt en Annoyatron, og den andre Annoyatron kan han deale med uten Black Knight. Men det er mulig han blir nødt til å spille Black Knight likevel kun for bodyen. Fordi at det står mellom å spille det eller Mind Control Tech, også en Hero Power i tillegg. Dersom Chex trekker Fireball her, så har han da Lethal. Ja, det kan hende at Coldbane er nødt til å vurdere å spille Savage Roar defensivt, og bruke seg selv med de to ekstra damagene på å ta ut Direwolf. Og så kanskje trade inn... Jeg vil tro at han ikke ønsker å gjøre det, ettersom at det er antageligvis det eneste som kan gi han en win denne matchen, at han får i gang en Force of Nature Savage Roar combo. Men det er ikke innenfor reach med det første. Det er det play som ville holdt han i livet, men det er også et play som ville gjort at han mister weak conditionen sin. Ja. Og av og til når man ligger langt bak, sånn som Coldbane unektelig gjør her, så må man slutte å tenke på hvordan kan jeg overleve litt lenger, og heller prøve å tenke, ok, hvordan kan jeg i hvert fall få meg en sjanse til å vinne, og gå for det. Helt enig. Og det, så lenge jeg sjekker bare board control her, så skal det veldig mye til selv med denne shaden. For at Coldbane skal klare å vinne. Men vi så jo at Kjex var villig til å ta risken i sted. Og her har Kjex på... Ja. Han har totalt 13 damage på bålet, og... Ja, alt han trenger å gjøre er å finne det, men han sitter garantert og teller over nå. Du ser han hovler over minions, han teller dobbeltjekker. Han vet at det er lethal, og han går for det. Ja. Det er aldri gøy å tape mot en top deck fireball, men har man spilt så lenge som Coldbane, så får man vel anta at man har blitt vant til det etter hvert. Ja. Dessuten så ville jeg tro at denne matchen hadde gått i favør av Kjex uansett. Han hadde noe mest sannsynlig bare spilt en Dr. Boom og tradet med Black Knight. Og med mindre han har fått en... Selv med en utrolig heldig mind control attack, så ville nok det gamet vært tapt. Dersom Shaden hadde overlevd tidligere, så tror jeg kanskje han hadde hatt større sjanse. Men denne matchen her var generelt vunnet av Kjex. Ja, vi skal bare skru ned in-game-lyden litt, og så skal vi se. Kjex sier at han skal gå og lage seg en kopp med te, han roer ned litt, så da bare venter vi.